Da var jeg her nok en gang, med spill i Sandnes, Thon Hotel. Spill 9 faktisk, vi har hatt 9 ganger, med fantastisk bra spilling, og masse god variasjon i spill og publikum og turneringer og det hele, og premiebordet. Masse køye spill der. Hello! Nå vet vi ikke om vi kommer til å ha spill her neste gang, men hvis vi har det, så er det hjertelig velkommen, uansett hvor vi har det her eller et annet sted. Og du kan se alle spillene vi har som vi kommer til å spille, av frispilling og turneringsspill og opplæringsspill, og til og med rollespill har vi hatt på menyen denne gangen. Og maling av ansikt på hender og sånt for barn, og barneturneringer selvfølgelig. Og det er så mye variert, det er så mye for stort og smått. Og tunge spill, lette spill, til og med World of Warcraft Classic har funnet veien til bordet denne gangen. Og det, ja, det var en opplevelse det også, det må jeg si. Så hvis du ser spill en annen gang, kom og spill med oss. Du er hjertelig velkommen. Du kan vinne premier som vi aldri har hørt om. Du kan få åpne horisonten din til å finne nye spill som ikke er Monopol, ikke Risk, og ikke Ludo, ikke Stigespillet, som alle kan og sånt. Men det finnes en så mye større verden med spill, som er flott for hele familien å spille. Vi må få tilbake igjen denne hytte, samværet og spille gøye spill på hytta. Tusen takk, Christian. Tusen takk.